Skal vi kjøre velkommen til Kanaritøv? Yes, vi må alltid ha den. Ja. Og så må du ha sånn pjuu! Velkommen til Kanaritøv! Pjuu! Nei, det var ikke det, jo! Nei, det er noe! Ja, men da, velkommen til en episode av Kanaritøv. Vi har to herlige gjester med oss i dag. To veldig kjente fjes på tribunen. Ikke det, Tanne? Det er det. Det er, ja. Hva heter dere egentlig, gutta? Hva navnet ditt, da? Jeg er Tor Arne, forsanger. Tor Arne, forsanger. Og Martin? Jupp. Også forsanger. Og Martin, du står ganske til høyre på feltet. Og Tor Arne, du står sånn, ja, sånn midt i, ved siden av Tanne, egentlig. Ganske så midt i, ja. Ja. Og da skal vi snakke om tribunen vår 2018. Det skal vi gjøre. Det har vært... Ja, vi kan også veldig litt. Oppsummere litt, hva skal man si, det har vært ganske intenst tribunlag. Vi hadde jo 2017 som var veldig bra i forhold til cupfinale. Vi hadde noen bra pyroshow der for eksempel, fikk noen bøter der for eksempel, som kanskje har påvirket året 2018 litt også. Kan det? Hva med 2018, hva er det dere husker aller best fra 2018? Er det noen gode høydepunkter som dere tenker på med en gang? Kjapt og enkelt, Lins, tror jeg alle husker. Personlig Stabæk hjemme, ja. En kamp hvor vi plutselig var høyt oppe, og så 3 minutter etterpå, så ja. Var vi langt nede, fordi Stabæk hadde gått opp til 2-1, og så kommer de to scoringene på slutten der, som sendte stadion til himmels. Mm. Så den og Kristiansund hjemme går, kan du ikke glemme den heller. Mm. Synes også Godse borte egentlig var en høydare, fordi at man fikk den der scoringen helt på slutten, som, hvor man på en måte ser at dette går, dette kan gå. Så jeg synes også Godse borte, selv om kampen hadde veldig varierende topper og sånne ting, så synes jeg likevel den der opplevelsen av den der sene scoringen der var veldig, veldig bra. Mm. Jeg ikke kjenner for Godse sin del er hvorfor de ikke synger mer når de har sikret plass. Mm. Og så er det en 3-4 minutter av kampen, og du hører Kanarifansen på TV. Eller oss da. Så. Jeg ble veldig skuffet av Godse egentlig begge kampene, både semifinalen og i serien. Semifinalen var fantastisk også for Tifo. Veldig kult Tifo. Mm. Det er kanskje den beste Tifo vi har hatt i år, egentlig, sånn Tifo-messig. Kan du? Mosaik, det er ikke så ofte det er kjørt Mosaik. Enga borte er for så vidt, kanskje. Ja, unnskyld meg, Enga borte er helt klart den beste. Og din, så er det, synes jeg, at vi ikke har det, så er det enklere, så er det... Så vi har to pyroer, egentlig. Ja. Det er Vålinga borte og Lins borte. Mm. Rosenborg hjemme hadde ganske fet konfetti, da. Ja. Det var, altså, jeg var veldig skeptisk til de der strimlene fra de røra, for jeg ikke noen fan av dem, jeg mye mer fan av kasterullene. Men effekten det fikk ble jo, det ble veldig sånn mørkt og voldsomt og veldig sånn, så det ble kult. Vinden bare tok deg bare. Ja, feirer det du. Jeg stod på siden der, jeg siktet på taket, så bommet jeg litt, og den fløy jo bare helt til midtstreken. Ja, det var helt katt. Nei, men det var heftig, jeg likte veldig godt den litt sånn kaos-tifon, det er jeg veldig fan av. Så, men ja, Tifo-messig, mosaiken var veldig bra. Mm. Den svarte delen mot Godse er i klasse, det var den som var først. Og helt svart, og det er helt svart. Jeg er veldig overrasket, det var ingen som holdt arka feil. Nei, jeg skjønner ikke. Det er alltid en eller annen som klarer å holde feil, eller gjøre noe feil. Jeg tar det for tidlig, eller rett og slett. Ja, det funket alt. Hvorfor tror du det funket? Det er vanskelig å si. Bortekamper så er det generelt sett folk som på en måte kanskje er litt mer tribunvante, litt mer feltvante folk. Det er den ene fordelen, og så har du den der strukturen på tribunen da, på Marienlyst, og har det der safe standing race, som gjør at det er veldig lett å liksom plotte inn hvert enkelt ark. Så mosaik er lett på en sånn type tribune. Vårt eget kanarifelt er jo mosaik vanskelig fordi at du ikke har noen referansepunkter i feltet, ikke sant? Så Det er nok to ting som på en måte gjorde at det fungerte bra i Drammen. Ikke sikkert vi hadde fått det til like bra, for eksempel hvis vi hadde gjort det på Akerstadion eller Sogndal Color Line, et eller annet som det andre gjør da. Så typ sånn, både på Intellity og på Marienlyst er det ganske gode tribuner for mosaik da, kan man si sånn da. Intellity også kan også være en bra greie, hvis ikke folk er for punchet, akkurat... Godt poeng. Ulempen med Intellity er at du får et veldig smalt felt. Ja. Det blir veldig sånn høyt, så... Ja, du kan jo sikkert dra en kul mosaik ut av det også. Jeg er veldig fan av mosaik da. Så jeg husker jo, jeg og Stein snakket litt om tilbake til 2012, så var det jo jeg og Stian Trommi som dro opp en sånn mosaik-tifo med Lillestrøm sportsklubb-bandere foran, på feltet faktisk. Men da delte vi opp med Tav.
Ja, for vi må tenke, ok, hvordan skal vi gjøre det her? Så delte vi opp et tau, da, tau oppover, og så delte vi ut, men det var plastflagg da. Delte jo plastflagget bare kvarter før kampen begynte, og det funket egentlig ganske greit. Da fikk vi mønsterne. Ja, for det var den gule, svarte, hvite. Yes. Ja, det var jævlig bra da. Ja, det var veldig bra, men problemet var at når og, du gladde Tore som kom opp, så var det jo halvparten midt i klumpen som tok Nemosa eller flaggene og tok opp skjerf. Og jeg bare, det mulig? Jeg stod og skreik og bare kom, hallo! Jeg var så på baba. Men det ble ok. Så var det litt treigt med bannere foran og sånt. Men altså, jeg veldig fan av det, så jeg tror neste år så må vi prøve å tenke ut samme banne. Yep. Vi må utfordre oss litt, øve litt mer. Ja. Få folk til å forstå hvordan TIFO funker. Ja. Så har vi jo hatt mer og mer nye former og nye ting å gjøre på som kanskje ikke har vært gjort de siste 10 årene da. Har vi begynt å gjøre igjen nå. Litt fordi at det har vært gjennomstrømning av folk med kunnskap og sånne ting, og litt fordi at man kanskje ikke helt har hatt hverken lyst av vilja eller ferdighetene til å gjøre ting. Men nå har vi jo drevet med TIFO bygd opp igjen de siste 4-5 årene, ikke sant? Så nå begynner vi å komme på et nivå der vi har laget oss en base for kunnskap og kan begynne å teste nye ting, som for eksempel da nett. Som vi ikke har prøvd før i det hele tatt, som vi snakker veldig mye om. Nett med et levende felt bak, det tror jeg blir veldig bra. Mosaik har vi jo ikke gjort på en lang, lang tid. Og O-ene våre er jo for så vidt blitt bedre. Vi gjør dem bedre. Maleteknikkene, det går raskere, ikke sant? Så det er jo klart at vi i en prosess der vi klarer å holde dette trøkket nå, så blir det både 2019 og 2020 jævlig bra. Det jeg liker med de store O-ene er at vi fyller hele tegningen. Det ikke så mye hvitt på siden. Der man har gjort tegningen, og man gjør noe ut av hele greia. Jeg veldig fan av farger, og gjør det ganske enkelt. For eksempel borte mot Vålringa i 2012 også, så var det jo det der svære O-en som bare dekte hele feltet. Meningen var at det skulle være lilleste på den, da. Men det var jeg fikk bare en melding fra King Ray da, han bare, det her går ikke din jobb. Så droppet vi jo bare da, men det ble dritfett da, litt jo. Og det litt som Argentina, litt som Boca Juniors, det kanskje litt mer min stil da, men jeg tror... Men TIFO til Vålinga hjemme i år, Welcome to the Jungle. Veldig, veldig fett. Perfekt malt. Metallnivået på den var helt lattelig, altså, det var helt sinnssykt. Når vi satt og jobbet med det, og... Man alle satt der og tenkte bare, dette ser jo ikke ut, ikke sant? Når du sitter og maler, så fikk du den der avstanden på 40 meter likevel. Så får du liksom den der skikkelig jungle-effekten i dybden. Så det var helt konge, helt genialt. Det ble veldig bra. Veldig rå. Og det matcher ganske bra med Welcome to Jungle-sangen som vi hadde på feltet i ganske mange år. Det var vel Fjørtoft om 19, veldig godt. Ja, plutselig så kom det når vi står på stolen og spør. Ja. Skal vi sette i gang, eller? Og så bare sånn halvveis ut, ja, vi kjører! Måtte jo bare gjøre det. Men, ja. Så han var jo lenge oppe, men faen, det funket da. Ja, funket veldig. Det er riktig med tid for å ligge oppe, så er det liksom gjørs riktig likevel, så kan man være oppe. Men jeg snakket litt mer om pyroene, de to vi hadde. Vi var jo, Linz var jo veldig bra. Det var jo ganske mye flares, ganske mye vanlig pyro. Det var egentlig det som var temaet. Linz var jo egentlig den optimale sånn, pyromatchen, for der var det gjennom hele kampen. Mm. Og når hjemmefansen går hjem i pausen for å hente litt pyro, blir pisset på. Ja. Det sier litt da. Ja. Vi hadde jo ekstremt mye til kampstart. Og så bare fortsatte utover kampen. Og det litt sånn det skal være. Ja. Oppå gjerde, høy gjerde. Det det beste. Det dyngste. Man klarer å sitte oppå den hele tiden. Det helt nydelig. Ja. Det rett å si hjem til Hellas, men det helt nydelig. Det god stemning. Men det vil jo ikke forbundet Norge ha. Nei. Altså, det jo litt den der, ok, det med veldig familiefokusert da. Mm. Og den der, selv om det er ganske sånn, åpne i forhold til kommunikasjon med fansen, så det litt sånn... Problemet til forbundet nå er jo det at de er ikke med i utviklingen, ikke sant? Nei. Forbundet tenker at, og jeg helt med på at det på fotballkamp skal være en familieopplevelse. Du skal kunne ha med unger og tanter og bestemødre og sånne ting og komme på kamp, det jo viktig. Mm. Men det å på en måte tillate da, et marginalt område, et lite område der du får lov til å ha den pyroen, det har de jo på en måte sluppet til en viss grad med den legale ordningen der du kan søke som kun hjemmelag, og du kan kun ha ved innmarsj første og andre omgang, ikke de to siste serierundene. Det liksom dagens ordning sånn, i ramme. Den spontanfyringen de på en måte ikke helt med på å gli på, men man har jo hatt samtaler med både politi og brandvesen gjennom NSA da, der man på en måte har funnet ut at gjøres det riktig,
av de riktige folka, så det god kontroll. Du har alltid altså det alltid skadepotensial uansett, men det med flaggstengene, du kan liksom stikke folk i øya, så skadepotensialet der uansett. Du kan kjøre bilkrasj, altså, så den der minimumsgrensa for skadepotensialet, den på en måte alle innforstått med, og politiet sier jo det, at de, altså i hvert fall i de konferansemøtene som har vært da, med norske supporter, altså, i mange tilfeller, så kunne det kanskje vært mer lurt å la supporterne få lov til å drive litt, ja. Fordi at da har man samlet på et sted, man, så, i et politiperspektiv så har man kontroll på supporterne og så videre, ikke sant? Jeg tror også det blir tryggere ved å gjøre det, fordi folk stresset om de gjør det ikke lov, og det større sjans for fare, folk... Skjer seg, kaster, og... Det viser lov til å stå de klingene som ofte kommer. Mm. Og det lov å faktisk legge ned blussen der, og liksom sånn der, du har litt mer kontroll da, at det ikke behøver være sånn der, man kan skjule det tallet med inn, og så... Du, ta som du sier, for Vålerenga var det 2014, og vi kunne spise røyk med skje. Altså, da snakker du 100 enheter, og alle 100 enhetene går samtidig, ikke sant? Hadde du da på en måte hatt en lovlig, altså en ordning der du ikke ble tatt for det, ikke bøtelagt for det, men på en måte fikk lov til å spre det ut, yes. Og gjøre det på en ordentlig måte, for det første så hadde du ikke hatt med 100 enheter inn, for det andre så hadde du fått spredt det i mye større grad, og som ble vist på bakstilleren her, du hadde holdt den opp på en ordentlig måte, så ikke folk hadde fått det midt i fleisen, ikke sant? Det liksom for eksempel i Taos da, til eksempel, de gjør akkurat det, de teiper jo fast alle røykbombene i gjæret foran, og sprer det ut med lik avstand mellom alle røykbomber, og da trenger de ikke 100, da det kanskje 30 stykker da. Kraftige røykbomber som da går av samtidig, kontrollert, og Hellas det jo, ok, det jo ikke lov, men det lov, alle gjør det, det kulturen, det veldig innforstått, og det veldig trygt, det ikke noe sånn, ingen som på en måte klager over det, og jeg har innforstått at på feltet så det som regelen, og det som det og det blir veldig mye, det blir penere, det tryggere, nå skal jeg ikke si at greker så trygge i forhold til det, men i forhold til oss da, så tror jeg det har vært en veldig god løsning, jeg helt enig i det. De få brandskadene vi har hatt, har jo vært av ekstremt beruset personer, som har holdt blusset feil, blitt for varmt, og kastet. Det er de få skadene vi har hatt, det det som har skjedd. Så det jeg mener at det å få en lovlig ordning der spontanfyring lov, men vil gjøre det tryggere for alle. Men det greit at spontanfyring vil ikke være 100 pluss i løpet av på et visst tidspunkt i kampen. Det vil stort sett være når det litt kult tørt på tribunen, eller ved skåringer. Det en 3-4 pluss, og det kommer ikke til å stoppe en match, for eksempel. Jeg føler at begge fyringene har fortsatt ganske safe, trygge, bra. Ja, ja. Selv om det har vært mye lagt fyring gjennom kampene, både mot Vålinga og mot... Ja. Linn, så er det jo fyring gjennom kampen, men det er jo fortsatt trygt. Jeg føler vi har fått en ordning innan, og folk vet at det kommer, men at det gjøres trygt, og man legger det ned, og vaktene går ikke inn, og begge år synes jeg fungerer helt fint. Ja, for vår del så handler det om erfaring og injustis. Ja. Ikke sant? Vi har gjort dette i så mange år nå, at vi har erfaringer, vi vet hva vi driver med. Det ene. Den andre at vi har en tøff injustis, som på en måte siler ut den kokos, den enkle kokosmentaliteten som kan forebomme, ikke sant? Så vi har det jo, altså det ikke sikkert at for eksempel Start fått det til på samme måte fordi at man hadde på en måte blitt for anspent til situasjonen, man hadde blitt stresset og så videre, ikke sant? Så det handler om erfaring. Media elsker jo Pyro. Du ser det når de skal reklamere for kampen. Det til vår egen klubb, altså alle bruker det i sin historie. Jeg husker også når Lysen hadde åpen dag familie med barn her, to år tilbake. Kom med alle unger, jeg blir i pyro, eller? Med, til og med sportsklubben arrangerte jeg, kom. Dere skal vise hvordan man pyrer, ikke? Vi måtte jo ha en sånn spontanfyring på feltet. Stemmer det. Foran kidsa. Jeg kan bekrefte, jeg var fotballtrener for Lillestrøm for de som 13 år, tilbake et par år siden, og alle gutta, hver eneste trening. Du, Dinja, nå er det snart kampen, skal dere pyre liksom, eller? Blir det stemning? Det er det samme, altså, folk elsker det, og de unge og familie også, de synes det gøy å se på. Kanskje ikke være midt inne, men å se på, det jo fantastisk moro. Det blir jo fest, det blir jo stemning, det en utårsaften som kamp. Ja, det som Tone sier, når jeg har vært borte på RB-tribunen også, vært litt forsanger der borte, alle unge bare, uff, blir det pyrer, eller? Blir det pyrer, eller? Ikke sant? Så det jo... Det jo, vil du ha det på? Ja, altså, en ting at folk faktisk assosierer oss med pyro, det en jævla kul ting. Det andre at folk faktisk ønsker det, ikke sant? Men er det noe dialog nå,
etter at forbundet bare, egentlig bare stoppet dialogen? Jeg forstod det som at NSA er jo alltid i dialog. NSA har jo faste møter med forbundet, hva de snakker om, det vet jeg ikke, men de har noen faste møter. Så vet jeg at klanen fikk en kald skulder etter en søknad, sesongsøknad eller noe sånt nå, der de bare fikk bastant nei. Uten noe begrunnet, videre begrunnelse for det. Og NSA klarte heller ikke å lurke opp i hva som var issue der. Så, men jeg tror det har noe med at, at UEFA nå kom med en rapport, en fryktelig dårlig rapport, en falsk rapport, en konstruert rapport, som konkluderte med at all form for pyro, uansett bruk form, er livsfarlig. Ok, ja, det tror jeg vi kan legge død under rapporten. Altså, det var liksom skadepotensialet. Til og med på havet? Ja, hvis du skal reddes på havet, så ikke bruker du den. Nei, skadepotensialet var liksom 100% sikkert brandskadeopplegg. Altså, det var så dust. Så du så hele Europa reagerte jo, ikke sant? Men likevel så er det UEFA som sitter med makten og bestemmer på den måten, da. Og NFF er jo ikke... Ja, UEFA mer ballekjent enn at de legger seg på rygg for UEFA, og da blir det fort sånn, altså. Så, ja. Men nå er det jo årsmøte i NSA nå i januar, så vi får se hva som kommer der. Ja, det er veldig bra. Noe mer det jeg tenker på i forhold til Pyro, eller? Ganske bra, jeg tror vi hadde det veldig bra over, egentlig. Både med cupfinalen 2017, det var veldig bra, og så følte jeg opp nå med to gode matcher i 2018. Jeg kan jo bare følge opp, altså, igjen bare poengtere en ting, det er at nummer én, Lillestrøm Sportsklubb betaler ikke bøtene, Lillestrøm Sportsklubb lider ikke økonomisk av fyringa, supporterne gjør alltid opp for seg. Ja. Og nummer to, Kanarifansen sine medlemmer og medlemspenger er heller ikke det som blir brukt til å betale bøter. Det er de som gjennomfører handlingen som betaler bøtene. Heller ikke TIFO. Heller ikke TIFO penger. Det er bare veldig viktig å poengtere for alle dere som sitter der ute og ser denne episoden, at det er ikke Kanarifansens midler, det er ikke Lillestrøm Sportsklubb sine midler, og det er ikke TIFO-midler. Det betales av de som gjør det. Veldig bra poeng. Takk for at du tok det opp. Og hvis noen spørsmål skal gi litt ekstra, så fin kom til deg. Men gjør det. La oss snakke litt om borteturer. Jeg tror vi skal hoppe litt på den. Det har jo vært en god del borteturer i år, som har vært kanskje ganske skuffende på grunn av resultater, stort sett. Men oppmøtemessig, hvordan har det vært? Variabelt, vil jeg si. Ja. Det er de turene jeg føler hvor vi føler vi skal være bedre, det er vi ikke så bra. Og de turene hvor jeg føler vi overrasker i stedet, på en måte. Typ Ranheim hadde ikke tydeligvis vært så mange der, for vi kjørte opp med biler, det var vel to busser, tror jeg, og sånt da. Yeah. Rosenborg synes aldri vi får det antallet jeg føler vi bør være i Trondheim. Det er vanskelig å få til. Men... Det som er litt interessant med Rosenborg er at det antallet vi stiller i Rosenborg, eller på Lerkendal, er det også antallet som kommer fra Trondheim til Lillestrøm når det er match. Mm. Men de er så heldige at de har så mange rundt her, da, så de klarer å bli mange. Men, det er jo samme fenomen med Brann. Ja. Precis. Det er jo trønderne fra Oslo stort sett som kommer, pussa på og alle, stjernen. Og alle trøndere, da. Ja, alle trøndere. Ja. Men sånn turmessig sett, synes vi for så vidt hadde to bra matcher i Drammen. At vi ble over halvparten, eller halve feltet i seriekampen også, uka etter mobiliseringen. Det synes jeg var bra. Selv om det var en viktigere match, men jeg tror veldig mange hadde den skuffelsen fra semifinalen tapet. Så jeg trodde vi skulle bli litt færre. Sandefjord borte også var bra, håper å si, mengde mennesker. Bortefeltet der er jo helt bedritent. Det er jo kanskje det verste som er. Nei, det er det. Jeg tror det er dårligste vi har. Du står liksom i en sånn flat bakke med så høy kant, liksom. Og så er det en sånn der svær boks på midten som vi har bedelt i to, så det er helt hård. Eneste fordelen er at vi har taket. Som du ikke hadde på forrige feltet. Det ser ut som sånne conference-greier fra England, sånn i 108. divisjon stadion, men det er ikke på taket da. Selv om det ikke på en måte er det viktigste sånn sett, når du ser TV-bildene, så ser det ut som vi er 9000 mennesker proppa inn på den kortsiden, ikke sant? Med flagg i alle bærekanter. Så TV-bildene ser jævlig bra ut, og jeg mener også at trøkket der faktisk var ganske bra, for vi vant jo en bortekamp som vi ikke hadde vinnet på Gud vet siden, ja, siden mai... Martin. Ja, det har jeg her, men det gikk jeg ikke ta. Vi vant ikke, for Sandefjord var jo først. Sorry, jeg prater om Sarsborg. Sarsborg, ja. Sandefjord, ja. Det er drittfelt. Ja. Ja. Du blokket. Nå er jeg her. Du tenkte på Sarsborg. Ja, jeg gjør det. Det er ikke en drittfelt. Sarsborg er jo bedre enn Sandefjord, sånn sett. Jeg har ikke vært der enda. For Sandefjord på nye feltet. Nei, for den Sandefjord-kampen i år, den var faktisk ganske bra. Jeg synes vi hadde god trøkk, og vi vinner matchen, og i det hele tatt, så jeg var positivt overrasket over Sandefjord. Ja.
Hva var best stemningsmessig da? Sangmessig i forhold til bortekampet? Må du huske spesielt? Lins, sangmessig. Ja. Må også si begge godskampene var veldig bra sangmessig. Jo da, men likevel, det der det trøkket du får nede i Østerrike der, sånn, det noe helt annet. Jeg vil faktisk gå så langt som å si at det vi presterte i Lins, for meg kommer opp mot 2012-kampen på Ullevål. Ja. Fordi at det var alle var med og sang. Jeg trøkk hele veien. Alle var på. Det var ikke en jævel som på en måte snudde ryggen til og gikk når dommeren blåste av kampen. Alle trakk bare lenger med. Skoa i været på 4-0 til Lins, da. Det var sånn høyt plekskans gjerne mot hjemmesupportet. Og en fyr som kanskje opplevde stort, vi hang inn etter. Så var det hele style og bare var helt sikker på. Så Lins borte, det er utvilsomt. Men hvis vi kan se serie og cup, så er det jo klart at Godse er jo spesielt en seriefinale. Ja, det tror jeg. Siden vi aldri fikk oppleve makstrekket. Ja, med litt bedre resultat i matchen her, så hadde det tatt helt annet. Hadde vi fått en tidlig scoring, eller på 1-1, hvis det hadde blitt 1-1 for eksempel, hadde det vært litt mer, det var enskrivelig snitt for dem, akkurat der. Og sånn vil det være. Jeg synes det er kanskje en tiltil, kanskje den jeg synes var, hva skal jeg si, verst. Så potensialet, det var bra med folk, det var bra trøkk, det var punchy, det var bra pyr og sånt, men du følte som du sang ut ingenting. Så jeg følte liksom ikke det var sikkert trøkk, men det føltes ikke det var der likevel, det var liksom bare borti... Det var veldig uforløst potensialet, for at det var vi kan prestere. Ja. Sånn første gang på nye tribune, ja. Vi har ikke bare vært der, visste ikke hvor... Jeg ble overrasket over hvor bratt det faktisk var, når du kom inn på feltet der. Hadde ikke sjans til å få kontakt med de øverst. Nei, jeg skjønte også om at feltet der er konstruert 2%. Eller 2 grader brattere enn det som er tillatt. Såpass, ja. Faktisk. Det var jo en liten glipp i konstruksjonen der, så det ble brattere enn det som er tillatt. Helt greit. men jeg, som forsanger under den kampen der, så synes jeg det var jævlig vanskelig faktisk å nå til folk. Jeg nådde liksom ikke mer enn de 6 nærmeste. Vi må høre. Vi må ha flere forsangere, og så må vi ha dem oppover det. Ja. Så vi nesten har typ 4 forsanger. Nådde du ikke typ de foran de som var oppgangen over dere? Nådde du ikke de gangen? Nådde du ikke nådde til øverst? Det var vel dere stod på en sida, og Martin Dusse på andre sida. Så hadde vi Vegard innerst. Vegard innerst, ja. Og så bøffet vi opp, så nådde vi opp til bøffet. Så hadde vi et felt over inngangen, men de slang seg på etter hvert, for de hørte ikke hva vi sa. Jeg hørte ikke hva de sa. Nei, vi slet på å kommunisere oss imellom oss. Skal vi først ha litt RPA der? Ja, det er jo også en diskusjon å ta. Det er en diskusjon, men la oss ikke ta det nå. Jeg tenker også å snakke litt om hjemmekampene. Det er jo på en måte for meg litt viktigste. Orosen er liksom, det er vårt hjem, det er vårt fort. Det har kanskje ikke vært det. Nå er det 20-årsjubileum da. Det var 20, ja. Vi må jo heve oss nå. Nå må vi virkelig feltet. Gønne på. Ja, 20-årsjubileum kan være feltet. Kan være feltet færre 20 år i 2019. Det er viktig. Absolutt. Så hvordan skal vi feire langt hjemme i hver eneste kamp? Hvordan skal mentaliteten være i 2019 for å sette på en måte feltet og gi det feltet respekten den fortjener? Altså, kunsten her, hvis du den menige supporteren som er på feltet, det tror jeg må være egentlig å begynne å se kamper sånn her. Jeg skjønner alle som går på kamp og er selvfølgelig interessert i å se fotballkamp. Absolutt ikke noe problem å forstå det. Men allikevel så tenker jeg litt sånn at nå har vi hatt den der diskusjonen frem og tilbake om hvorvidt man skal støttespillere eller bue på, eller hva, ikke sant, hva som helst. Jeg tror vi på en måte uansett oppnår mer da, ved å være liksom, på støttende lag i leven og være til stede i kampen enn å på en måte vende ryggen. Og da tenker jeg at hvis alle sammen uansett resultat klarer å gjøre litt sånn, og bare synge litt høyere, ja, så er det på en måte til å gagne både klubb, spillere, medsupporter som blir mer engasjert, men også da på en måte kanskje hedre oss selv og den plasseringen vi har da. Jeg tror også litt de som står på feltet må skjønne at man står der fordi man skal gjøre en form for innsats. Du skal synge, du trenger ikke å synge konstant eller hoppe eller matchen, men du skal gjøre en innsats. Det er ikke fordi du får billige billetter og det er gøy å stå der, man skal stå der fordi man har lyst til å synge. Ellers er det mot andre steder man kan absolutt trekke til da. Ja. Så jeg føler at de som faktisk kommer, men det merker man jo på kamper som er kjedeligere. Det er ofte bedre trekk da, for da kommer de som vil være med, og jo flere vi er, jo ofte dårligere blir vi. Og det er ikke noe vi tvinger folk til å gjøre, men vi vil gjerne liksom lære folk opp og liksom inspirere folk da, til å bidra litt mer. Og det er noe vi skal fokusere på mye i 2019, da, for å skape den stemningen, den gode stemningen, at folk har lyst til å henge seg på.
Ikke for at vi skal drive og piske dem til å gjøre det, for det er det helt feil igjen, ikke sant? Men da har du den tribuneinndelingen som vi har hatt de siste årene, med liksom forsangerfeltet, eller sånn motoren på feltet, som nedre B, og så har du bidragsfeltene rundt. Så på KFL.no så ligger jo den oversikten over hvordan feltet organisert. Ja. Og det viktig at vi på en måte fortsetter å mate på med det, da. At folk på en måte... Har du ikke lyst til å være helt klikk hele matchen, så stell deg da litt ut på sidene, eller litt over, ikke sant, for å være i et bidragsfelt. Men dette kan vi vel si at det har vært en suksess, kan vi ikke det? I forhold til hvordan vi har samlet oss litt mer, vi har flyttet ut oss over nærmere det feltet, og står litt tettere, litt mer samlet, det blir litt mer trøkk. Det blir litt mer samkjøring. Det blir det. Det lettere å samkjøre ting nå, for det blir litt lang avstand helt inn mot, ikke sant? Når UC står helt innerst. Ja. Så blir det vanskelig å samkjøre. Så det har vært en positiv greie. Det har vært en bra greie, men vi ikke helt der. Jeg føler ikke vi er helt der vi skal være enda. Spesielt, jeg vil at den midtre feltet må være enda mer punch. Spesielt på uavgjort og når vi ligger under. Det var tungt på veldig mange matcher i år. Spesielt sånn, vår, tidlig sommer. Ekstremt tungt å dra i gang feltet. Så her håper jeg det blir mer... Jeg kan bare nevne at de to første kampene vi hadde i år på hjemmekamp var det under 4000 tilskuere. Man merker jo det. Absolutt. Men det tror jeg vi skal ta med tidlig seriestart. Ja. At det har med det å gjøre også. Og vi tappte første seriekamp borte mot Bodø ganske hardt i den der forferdelige snøkampen. Ja, du var der. Jeg var der, Det skal sies da at han som kom med den traktoren og fikk mistet lappen for kjøringen sin, det var jo helt genialt det da, men nei, altså det er fy faen grusomt å starte så jævla tidlig. Ja. Så det var en dårlig start, og det var ikke noe bra for hverken hjemmesupporterne som kom etterpå, det var en dårlig start for alle egentlig. Det er det hele elite, og det har jo litt å si for folk kommer jo. Selv om jeg er fortsatt litt skuffet over at vi faktisk er da reelt Norges mestre, og det kommer såpass lite, og ja, vi gjør det dårlig i Bodø, men det kunne vi gjort uansett, da skal ikke ha noe å si. Altså at det burde være litt mer, hva skal man si, engasjement burde det vært før, ja. Ja, det dødde jo egentlig etter cupfinalen i fjor. Det var ingen drift og gikk ut, på en måte. Drift gikk helt ut, alle bare skulle ha en pause. Ja, det var for mye, liksom. Det stoppet helt. Og nå i 2018, så har ikke sesongen sluttet. Det er noe helt annet. Ja, nå er det annet stil, men det er litt fordi vi selv ønsker, vi har sett det. Vi så det i fjor, og vi ønsker ikke at det skal gjenta seg, rett og slett. Så vi har lært veldig av 2017, tror jeg. Men vi har hatt et snitt på 5,5, og det ble jo redda veldig da, av Enga og Rosenborg hjemme. Da hadde vi 10.500 mot Enga og 8.500 mot Rosenborg. Den der 10.000-kampanjen som var inn mot Vålerenga-matchen, den funket. Ja, og det håper jeg at man gjør i at Lillestrøm Sportsklubb også tar initiativ til å gjøre i år. Du var 8 mot Rosenborg? 8,5. Jeg synes det var... Målet er jo 10 der også, ikke sant? Skapet på over 10. Jeg mener at Rosenborg og Vålerenga hvert år skal være over 10. Ja, helt enig. Ikke noe under det er godkjent. Og der skal vi begynne mye tidligere vi har gjort før. Vi skal pushe tidligere. Vi skal skape kule arrangementer rundt kampene. Vi har store planer. Rosenborg 2019 blir jo i mai. Og der har vi store planer, så det er bare å følge med på hva som skjer der. Det er bare å... Lørdag klokka 6. Det er bare å sette hele dagen. Der blir det stemning, for å si det sånn. Jeg skal ikke si noe mer, men sette av den dagen. Helt klart. Yes. Der blir det moro. Men vår seriestart blir jo hjemme mot Ranheim. Ja. 7. eller 6. april. Lurer jeg på om det var da. Ja, det stemmer vel. Ja. Da skal vi jo ha nettverksavgabinetter, som vi hadde for 10-12 år tilbake. 10 år siden. Så målet er jo 1800 på feltet. Fullfelt-seriestart, det kan gå, da. Absolutt. Ja. Det kan gå. Ja, ja, det kan gå. Det må man satse på, det er ikke sikkert så... Det er ikke så prøve hvis ikke man tror det, da kan man ikke... Det var sånn som en eller annen sa for... sa at når du kom inn i Kanarivensen for 10 år tilbake, så ble du dyttet på 5 billetter, og var sagt, disse selger du. Den... Vi er ikke der nå. Vi må gå tilbake igjen til den der med å få feltet, for jeg mener at det er vårt ansvar å fylle feltet. Resten av stadion må sportsklubben ta seg av, men vi som supporter engasjerte stående må gjøre vår del for å fylle feltet. At vi har 500-600 stående i dag. Altså, hvis du kan ta det poenget der litt dypere, da, så er det ikke bare det at du på en måte hjelper klubben penger i form av billettsalg og sånne ting. Det har jo noe med på å si det, politikken i det også, i at man, jo flere som trekker til et stående felt, jo mer...
synliggjør man at et stående felt er den retningen vi ønsker å ha for supportere, ikke bare i Lillestrøm, men i Norge. For det er jo også en kamp der mot forbundet gjennom NSA at man ønsker å forby ståfelt, ikke sant? Og hvis vi da på en måte til stadighet fortsetter å fylle inn på det klassiske ståfeltet, så viser vi at det fortsatt er ønsket å ha et sånt type felt. Og ikke, ikke sånn der engelsk tilnærming der man står med et rekkeverk til haka og null autonomitet, ikke sant? Så det, det er viktig at vi på en måte faktisk benytter oss av det feltet vi har. Det, det har en politisk side her også, altså, som ikke må, må glemmes. Og da vil jeg dra tilbake igjen med 20 år. Spelte 20 år. Vi skal prøve så godt vi kan å fyre opp til seriestarten, tror jeg. Det tror jeg er veldig viktig. Eller ikke seriestarten, men på hjemmebane. Kan få mye hjelp hvis vi vinner Stabæk, da. Kan få mye. Og den borteturen også ble veldig morsom. Bare bli med der altså, for å si det sånn. Men i forhold til denne nettverkssaget, hvordan er det det fungerer i praksis, Tommy? Det vil være at de som er interessert i å hjelpe til å selge, vil få utlevert et visst antall billetter. Ja. Og selge til sin... Sin krets, da. Mm. Og så blir det utlevering av billetter fra RSKs side, som printer ut nesten til hele feltet, tror jeg. Mm. Noen dager før kamp, så må vi levere inn igjen. Og det er jo målet at stort sett alt skal være solgt. Og at det vil være noen åpne på selve kampdagen. Ja. Faktisk mot Vålerenga i år, så måtte jo folk gå hjem. Fordi det ikke var... Det var kun ledig passert på feltet, men det var det, det ville ikke folk ha. Okay. Det er egentlig en bra fordel, at folk vil på kamp, men ikke får komme inn. For dem har garantert lært å kjøpe på forhånd neste gang. Så målet vårt er jo da å fylle feltet best mulig. 7000 totalt på Åråsen. Ja. Mot, ja, det... mot Ranheim hjemme. Og vi har jo målet om å ha 100000 totalt på de 15 hjemmematchene neste år. Ja, det er hele sesongen da. Det er hele sesongen, ok. Ja. Så da, med cup og med alt som er. Hvis vi kommer så langt i cupen, da, på en måte. Det spørs jo hvordan... Men hvis vi sier bare serie, så blir det jo faktisk over 6500 i snitt, da. Det blir 6666. Ja, jeg skulle... Jeg måtte sjekke hvor mye det var. Det er jo ikke umulig, da. Nei, jeg tenker du kunne glemme, da, for eksempel, hvis vi har to kamper, som vi sier, skal være over, godt over 10000. Så henter du allerede inn i tall på begge de, og du har andre kamper som kan trekke ekstra. Ja. Godse bør man egentlig være ganske mange på, synes jeg. Stabæk. Brann, ja. Stabæk. Det er ganske mange vi møter som egentlig bør være her, ja. Og få hjelp også fra borte. Det er mange potensialer, og så har vi hjemmekampen selvfølgelig. Første serie, eller ikke første serie, men andre serie om det. Den burde vi få mye på, så det er muligheter her. Så kommer selvfølgelig sommeren og sommerferie, og det blir litt vanskelig. Men... Og til høsten så kommer 100-dagerskampen. 100-dagerskampen. Som er til 100 dager igjen til sammenslåing av de tre kommunene her. Som blir Lillesund kommune, så da blir det også lagt ut en spesiell oppfordring til de tre kommunene også. Mm. Så at vi prøver best mulig å få flest mulig til stedet om dagen. Mm. Så det blir gjort diverse tiltak da, for å få det til. Ja. Så får vi se hvordan det går. Jeg tror vi har en god plan, ja. Og så får vi, eller skal ha en god plan, jeg tror vi er ganske fornøyde med det den kom fram med. Og så får vi se hvordan det utvikler seg. Ting forandrer seg hele tiden. Mm. Men jeg tror det er en ganske bra plan. Snittet høres ut som en... Det er ambisjøst, men ikke usannsynlig heller. Altså 6,5-ish, det burde gå hvis vi jobber for det. Bruk litt gamle metoder, nettverkssalg, ringe litt. Sesongkort, selvfølgelig. Det er kjempefokus. Så, husker du tale på sesongkort i 2018 på feltet? Var det 550-600? Ja, det var vel 550, var vel det siste, så altså, endte vi vel opp på rundt 600 sesongkortet. Ja. Sesongen, altså det var da 2017-sesongen, så hadde vi jo, nei, 2016-sesongen, faen. 2017, for da var det billig sesong. Ja, for det var det året vi satsa hardt. Ja. Da var det cirka 1000 sesonger. Men var det ikke 2016 vi begynte med hvor Kanarifansen fikk bandeplassen nede? Det er mulig at det ble fra 2016 at man solgte, for da tror jeg man solgte medlemskap og sesongkort igjen. Ja, og da lurer jeg på om det ble solgt nesten 1000 sesongkort ja. På feltet, 2016. Mm. 2016, ja. Da ble det solgt 900 og... Det er... Status nå er rundt 400 på feltet. Det er bra for det. Hvis du lå på rundt 600 i fjor da, så er 400 allerede en ok status. Det er god start. Det er sikkert igjen da, hvis vi vil... Vi vil helst nå det der nesten 1000, da. Liksom, for det er vi vil være. Da er det 800 billetter igjen, på selve ja. Løse billetter. Ikke sant? Det er et bra utgangspunkt, i hvert fall.
Så ja, man må ikke hvile da, man må jo fortsette å dytte på folk. Hva med forhold til litt sånne enkle tifo-ting som flagg og tostang, så hvordan var det i forhold til 2018? Var det litt sånn, vi hadde jo et mål om å ha flaggrekke foran for eksempel, det gikk ikke så veldig bra, gjorde du det? Flaggrekka gikk vel ikke helt som planlagt. Nei, det ikke. Hva var det der? Nei, det var vel noe med at jeg tror når vi tenkte den ideen, så var det kanskje ikke tenkt at folk skulle stå helt nede på første rad. Folk ville liksom ikke det. Nei, Nei, for da, så vi ble trukket opp på rad 2, ikke sant? Med gruppene som da gjerne skulle ha denne flaggveggen. Og så fikk du da folk foran deg, og så ble det litt sånn. Men oppå å si, ned til venstre for forslagplattformen, så har det vært ok, for der står det noen unge gutter som er veldig, veldig på. Ja. Men generelt sett så har vi vært alt for dårlig på flagging. Synes visuelt generelt flagging og tostang, så har jeg på sin skjerf både å holde opp og svei rundt. Jeg synes generelt visuelt så er det dårligere enn på lenge. Så folk må ta med seg skjerf, og folk må være flinke til å ta opp flagg, for det ligger flagg på feltet. Ta opp flagg og flagg litt. For hvis flagg hele matchen med flagg en gang imellom, hvertfall. Og hvis man har en idé til et flagg, man har lyst til å lage et motiv eller en tostans eller et eller annet sånt ting, så er det ikke noe i veien for å bare komme til lokalet til Kanarifansen. Vi har symaskiner, vi har maling, vi har stoff, vi har folk som gjør, kan sy og ordne og styre, sånn at du bare kan male selv. Vise deg maleteknikker for å få det til å sitte ordentlig, så vi har jo utstyr, vi har jo opplegg. Så hvis du har en idé, åpen dag, kjør på, det er ikke noe problem. Ja. Hvis du har lyst til å, og bare får du med deg igjen. Bare ta tak i Joakim, han står bak kamera der. Joakim, kom her da. Joakim, vis deg. Joakim. Så det, der har vi en, der har vi en. Send meg melding. Send melding, også single damer. Nei da. Det er glad jeg regirer deg på. Ja, men det er veldig bra. Jeg tror 2018 vi hadde fokus på det, men det var fokus på veldig mye, så den går litt ut. Yep. Men 2019 så skal vi få til, og vi har egentlig allerede startet, og har en veldig bra tråd med TIFO-gruppa, og vi har lyst til å lage kvalitetsflagg, som man ikke har lyst til å legge ned. Viktigst i 2018 var jo med stemninga. Ja. Og den føler jeg vi er på god vei til å få til, så nå blir det mer fokus på det visuelle, som du sier. Ja, og fylle opp, og litt mer driss i det tid for. Ja, enig. En sentral ting som vi ikke har tatt opp, som på en måte har vært med, tror jeg da, på å gjøre feltet bedre i år, det er faktisk flytting av tromma. Det er ikke mange meter av vi flyttet den, men man står fortsatt mer sentrert i feltet, så lyden sprer seg likt. Mm. Så det er lettere på en måte å holde takta og få hele feltet da. Selv om det kanskje ikke har det største utslaget i seg selv, så er det likevel en medvirkende faktor som jeg tror har hjulpet oss til å få en bedre samling da. For tromma er jo noen bak gruppene, ikke sant? Så du får lyden. Ja, nei, jeg tror også det å flytte tromma har vært en viktig greie da. Bjørn har vel ikke skinket nok i dette hver kamp nå? Nei, det er sånn. Ja, det er snakket sier også. Ja, Bjørn, unnskyld, vi beklager. Men du er veldig viktig, Bjørn. Trom i vei. Yes. Ja, stakkare Bjørn. Nei, han er... Jeg tror det ble bra å få den på feltet. Ja, det var veldig bra, tror jeg. Og Trom er viktig. Det er en del av vår identitet. For oss er det viktig. Er det? Vi klarer oss ikke uten den nå, så... Nei, vi har jo gjort noen få bortekamper der tromma ikke har vært med, eller tromma ikke har vært brukt. Men da ender det jo med at det egentlig bare står og banner etter fingeren og gjør helt andre ting. Det er ikke mye, så det er noen typisk Haugesund borte på en mandag, da skjer det. Så det er ikke noe overleid match det, altså Haugesund borte på en mandag. Så det er bare, tromma er viktig, ass. Ja, hva med TIFO-året da, 2019? Vi snakket litt om det. Vi skal satse litt på det også. Du nevnte dristighet. Hva er det for noe? Dristig TIFO? Det er mer mosaikk, for eksempel, på feltet. Flagg, ark, som vi selv må fikse hvordan vi skal ha dem på feltet. Striper, altså... Ja. Lage litt mønstre da, som vi har jo ikke de setene som vi kan bare legge ting opp på. Precis. Så vi må ha en sånn type inndeling som du sa med tab eller noe sånt, og så dele ut i de områdene. Der ser jeg mye fall i starten, så fallmuligheter for å litt mislykka, men... Ja, vi må bare prøve, tror jeg. Vi har jo ikke hatt så jævla mye mislykka tid for egentlig de siste 10 årene. Du har den på Ullevål, der frontbeinet fikk en twist. Ja, det var kjip. Og så har man... Den vi heiser opp foran her, som ikke heiser opp.
Er det ikke her? Den der som gikk halve langs igjen. Ja, den var ikke den der med fuglen i Åråsen og alle klubbene? Jo. Og den måtte vi ta kampen etter igjen, tror jeg. Ja. Den ble for tung. Ja. Der er jo den utfordringen der er jo løst. Du vil lenge siden da. Ja, det er lenge siden. Ja, den utfordringen er løst nå, for det er jo montert trinser i taket her. Seks. Var det så lenge siden? Ja, det var gære. Det var... Altså, det er lenge siden liksom. Det illustrerer jo bare poenget, altså. Vi har jo ikke trynet så jævlig på tynet. Nei, vi har hatt noen få sånne små blemmer. Ja. Og så har vi den tvisten som kanskje er den største skrellen vi har hatt de siste 10 årene. Da. Så jeg... Kanskje vi har vært forsiktige, jeg vet ikke. Vi har det, vi er gode. Man ser jo på resultatene hvor mye muligheter det som er da. Hvis det er sånn Frankfurt har kjørt 3D-bokstaven med røyk inn i, det finnes så mye sjukt som folk klarer å få til. Vi legger ut 3D-briller på Åråsen. Masse kjørte 3D-tifot med briller. Så folk, de går, det står ingen, det stopper måtte bare med kreativiteten. Altså, Masse kjørte da 3D-tifot. Jeg tror faktisk ikke sånn å ha på briller for å se Tifo. Mm. Vi kan love at på feltet med 20-20-blem oppmøres kommer vi til å satse på Tifo. Det kommer til å satses på god stemning, og det er ingen grunn til å ikke komme på Åråsen i 2019. Nei. Alt skal bli bedre, ikke sant? Det må bli bedre. Det må bli bedre, og det skal bli bedre. Rett og slett. Det er ferdig snakket. Det blir bedre. Gjør det. Så, og det eneste måten det skal bli bedre på er hvis folk der ute faktisk er interessert og bidrar. Og det er veldig viktig. Komme på full tid for å hjelpe til, male, lage bandere når de er på kamp, ta opp flagg, ta med skjerpe, engasjer deg, hopp, syng, ta på kompisen dine, gjør en kul greie ut av det. Jeg tror det er veldig viktig at folk faktisk, også som du sier, nettverk, det drar med kompisen dine. Da blir det mye morsomt å være på kamp en gang. Også følg forsangerne. Følg forsangerne. Ikke fordi at forsangerne nødvendigvis skal fly rundt og diktere og i det hele tatt, men forsangernes jobb er jo å lese feltet. Ikke sant? Lese feltet, forstå stemningen, forstå atmosfæren. Ja. Vi som forsangere står faktisk med ryggen til matchen for å se på dere, ikke sant? For å på en måte da skjønne hvilken stemning folk er i. Og da er det litt viktig at man også prøver å lytte til forsangeren. Og noen ganger så bommer forsangere. Vi gjør et feil sangvalg, vi kanskje sier feil ting, eller ja, i det hele tatt. Men i det store og det hele så tenker jeg at følg forsangeren, så kan vi heller ta en diskusjon etter hver match da, hvis det er ting som på en måte... Den beste feilen jeg gjorde var hjemme mot Linz. Stemmer det! Folk skal holde rundt hverandre, og så starter du feil sang. Jeg starter flaggesanger, og så ser du hele feltet hopper og bare, vi ser på hverandre og bare, hva faen skjedde det nå? Stemmer det. Ja, men det er ikke lett å være forsanger når man står med ryggen til, altså, og så liksom prøve å ta, føle stemningen av hva som skjer på banen. Det lukker ut inn her, jeg. Jeg glemmer sanger vi har, og hele pakka. Og det er nesten så ofte sånn at du kommer ikke på sanger. Nei, jeg spør stadigvæk, jeg kan folk hjelpe meg, jeg husker ikke sanger. Men det er viktig at folk som står rundt, og vi som står rundt, vi må hele tiden huske, tenk på sanger, vi må nesten ha liste, og bare stå og tenke sånn, Tony, hva med den her nå? Og så kan Tony liksom bare, det er perfekt. Men der viktig. Men der gjorde vi en viktig endring for 2018-sesongen, og det var jo flyttingen av Tony opp på hovedplattformen. Ja. Fordi at da fikk vi to stykker som står og på en måte hele tiden jobber. Mm. Så måten Tony og jeg har jobbet på den sesongen her sånn, har jo vært at den ene starter en sang, ja. Mens den andre da kanskje snur seg, følger litt mer på hvordan matchen ligger av, og tenker på neste sang. Mm. Sånn at vi har en sånn kontinuerlig overlapping. Det tror jeg også har gjort liksom jobben lettere for folk å henge med og være på. Det har gjort jobben lettere for de andre forsangerne som står ute. Og så føler i hvert fall jeg at feltet har fått en bedre flyt. Men det er litt mer gli. Ja. Hvis jeg kan bruke det uttrykket. Jeg kan jo si at tilbake for min del år siden så var det veldig organisk den skjedde feltet. Da ble det å starte sanger litt sånn her og der og... Var det kult å huske om å kunne rope den sangen og se om han bare snakket? Ja, det var det! Jeg gjorde det hele tiden! Og startet han se om du skjønner. Akkurat han var litt sånn dødig, så bare slang ut, ikke sant? Og så bare sånn, din jo, du skjønner! Han var med fives og din jo bare helt opp og kjøre. Respekt, altså. Ja, men det er lov. Det er lov, absolutt, så lenge absolutt. Det er riktig tidspunkt. Ja. Du må ikke bare slenge ut midt i en sang, og ja, det er litt feil. Vi pleier å høre når det blir startet, og ja. Hvis det er riktig sang, så bare la vi gå. Precis, ja. Og da hiver de seg på, ikke sant, og drar det videre. Men om det er feil tidspunkt der, da, så tar vi den opp senere. Ja. Da har vi tatt tinte. Da er det litt... Ja. Hvis Tony ser et stykke på deg, gjør sånn, så er det bare... Men det er veldig kult med litt sånn organisk også. Det er viktig at man liksom, det er litt punch også, ikke sant? Det er lov å rope litt skrikelig, og vi starter litt sånne punchesanger, og det skal vi ha mer av i 2019 også. Litt flere rop, litt mer punchesanger. Vi må ha mer sanger. Vi må også ha mer rop, som du sier. Mer rop, det har vi tenkt på. Rop er det vi slipper mest med. Altså det...
Det var de tre faste ropa vi har. Jo, stopp! Ja! Jo, stopp! Slapp av, folkens, ikke så fort! Ja, men det er sant, altså. Så vi må jobbe med rop, det har vi et par stykker som vi skal prøve, i hvert fall får vi. Som kan bli bra, som kan bli bra, og så hvis det noen forslag, bare kom med det. Hva med turåret? 2019? Ja. Stadvek er borte, første tur på en mandag, hva synes dere? Jeg synes det greit, det. Mandag jo dit, men Stadvek greit. Först får du på först får första serien du så på där på mamma tänker jag grejt folk är lite gira den första runden folk har väntat länge folk är klara för komma igen då bör det bli något extra bara för det är första serien då kort då hämtar vi din på där måndag sånt så och i först får en måndag så är jag förnöjd med att det blir Stavik då det är den kortaste turen vi kunde fått yes och det Vålinga borta på en måndag var dritkedligt men Stavik det är 30 minutter maks. Ja, så er det lite felt også, ikke sant? Man det 600 billetter. Ja, sant. Ja, det noe sånt, ja. Så, det pleier, vi pleier faktisk å være opp mot 500 der, ja. Uansett om det en mandag eller lørdag, så pleier vi å ligge rundt 450-500 på det feltet der, sånn. Og det ingen grunn til ikke fyller det. Startet mest sannsynlig start med mars, ja. Med billettsalget, sånn at vi bare får det under. Ja, Stein, har du kjøpt allerede? Ja, selvfølgelig har jeg det. Nei, men det blir bra, jeg tror det blir ok, faktisk. Bort, det litt kjipt med mars, men også får vi se om vi klarer å vinne den, det tror jeg ikke. Kan klare, altså Stabæk ikke mulig på bortebane, vi har klart det å ha tatt de før. Det er jo tre siste ordet. Så hvis vi vinner den da, og får litt flyt, så kan det bli mange på oss i første runde hjemme, andre runde hjemme. Ja. Så, ja. Det ble sagt helt på slutten her i sesongen, det der Eliteserie-studio, når de presenterte oppsettet, så sier de, uten at man skal være liksom berømme ekspertene der, så det likevel sånn at de første kampene setter jo resten av sesongen. Ja. Ryker du på tre smeller, så du liksom sist på tabellen, og det det med på å definere resten av sesongen for deg. Så jeg tror alt handler om å liksom vinne, i hvert fall ta poeng da. Ta poeng på Nandru. Ikke ta den første. Ta poeng på Nandru, vinn hjemme mot Ranheim, så vi fire poeng og med, og da det en liten sånn hype, og det smitter over på de som spiller på matta. Enten du vil eller ikke, så smitter det over på spillere. Og da tenker jeg at da det bare å... Ja, punch på, få på. Ja, det vanskelig å avhengig av resultatet, det det som så kjipt. Men man det i fotball, dessverre. Sånn det. Det ikke tilstand på at folk kommer ikke, hvis ikke det Vi gjør så godt vi kan, og pusher så godt vi kan, men vi avhengig av også. Det skjønner jeg jo på, for folk kommer ikke det, hvis ikke det. Nei, men jeg ønsker ikke var så. Jeg ønsker vi hadde mentalitet at hele Fulla-familien kommer hver match, og vi møter seg for å møte hverandre, og hygge oss, og lage stemning, og så tar vi fotballen for det det Men vi ikke helt der, bare for å si det sånn. Det Vi får se. Så får du en kul tur 16. mai, Mjøndalen. Det blir fantastisk. Ja, vi har noen planer, Tone. Skal vi si noe om det, eller? Fylle hele stadion. Ja, hele stadion. Det bygger jo. Det bygger jo. 4000 et eller annet. Nei, det det ikke. Det tre og et halvt. Det bygger om stadion. Ja, okay. Så halve stadionkapasiteten forsvinner jo nesten, fordi det driver og bygger om. Så der det tipper jeg. Får vi kortskjel der sånn, så får vi jo den mengden billetter der, vil jeg tro. Men altså hvis de på en måte bestemmer seg for å dele noen ting, så må vi bare huske på at vi har ikke krav på mer enn 5% av total stadionkapasitet. Det vi har krav på. Ja vel. Og 5% av 4000, det ikke mye altså. Jeg kan ikke se for meg at de skal dele opp halve kortsida. Nei, det katastrofe. Det blir selv for deg, Jeg skjønner hvordan det har gått for deg da, tenker jeg. Ja. Hvis det går bra, det går ikke så mye rundt 16. mai. Hvis du har gjort det bra, det er ikke hype på en liten stadion. 16. mai-fest, det kan være det er sånn. Er noen av dere skuffet for at vi ikke fikk hjemmekamp 16. mai? Ja. Vi får jo ikke hjemmekamp 16. mai. Jeg skuffet, for jeg vil alltid ha det, men jeg skjønte at vi ikke fikk det. Vi har så lavt snitt, og vi har gjort det så dårlig. Vi har jo ikke så lavt snitt, egentlig. Vi har slått av liksom store klubbene, vi har slått av liksom Rosenborg, bra sant. Vi er jo sånn, jeg ser på oss som en stor klubb i og vi på om å si Romerike mulig stort. Vi skal fylle, hvis vi først skal se det på Susen, så er det godt over 10.000 da også. Ja, men da fikk vi jo Rosenborg uka før da, på en lørdag klokka 6. Jeg tror det blir mange møter. Forrige 16. mai-kamp var vi 6.000 eller sånt, var det ikke? Den litt oppskutt i forhold til hvor mange som kommer, altså. Jeg tror folk litt opptatt av andre ting også, på 16. mai. Det har ikke vært en så stor fotballfestdag som det har vært før, i hvert fall. Jeg fikk Rosenborg borte, 16. mai. Ja, det ville vært tre år. Ja, det føler jeg noe, tror jeg. Vi har allerede tre på fire. Ja, tre på fire. Vi har allerede tre på fire. Vi ville vært fjerde på femte eller noe. Ja, klassikeren. Lillestrøm og Rosenborg. El-klassikeren. Jeg tror det blir bra med Mjøndalen. Det en kort tur. De mest ivrige drar, og det mer enn at det går mot en...
Ja, 500-600 i hvert fall som drar, og vi fyller ganske bra. Jeg vet ikke hvordan det er kort siden tar, men vi kan fylle det, tror jeg. Vi skal i hvert fall fylle det feltet vi får. Ja, det gjør vi jo. Det hadde vært jævlig kult da, bare begynne å kjøpe opp... Etter hvert, ja. Men da må du ikke selge ut først, tenker jeg. Ja. Ja. Men det absolutt hvis folk ikke har lyst til å stå på feltet, og lyst til å dra på 16. mai-kamp, så kjøp billett på... Absolutt, kjøp. ...på hjemmetribunnen her. Altså, det jo ikke noe å gjøre for det. Så det en annen borteturting jeg har lyst til å ta opp igjen. Det årets tur. Det har vi liksom ikke hatt sånn ordentlig sånn alle mann alle drar på tur. Det viktig. Det viktig. Det gøy. Det skal, I 2018 så var vel det foreslått å være Ranheim-turen. Ja. Det hadde jo ikke funket. Sånn tabellmessig sett. Kun fordi det var en ny stadion på banehopper. De som samler banehoppere, de dro. Det så ikke liksom sånn året før også. Det blir ikke så mange i Ranheim neste år. Rosenborg er da på høstmatch. Jeg vil alltid være mange I Trondheim, vi klarer aldri å være mange der. Ja, Rosenborg det var gøy. I september, oktober. Det har vært gøy å være mange der, altså. Fått det 500 stykker. Så du var I 06-07, hvor det var bra med folk, men det var tre busser. Har vi noen gang hatt det store bortefeltet? Nei. Nei? Fordi at på det lille bortefeltet så det jo 450 billetter ish. Jeg har aldri hatt det store. Nei. Det skal mye til. Der så. Jeg tror det for vår del. Ja, tror jeg. Veldig avhengig av hvordan det skal gå. For det 800 eller noe. Ligger vi litt høyt på tabellen og det ser bra ut, så... Det det som skal til, tror jeg. For Rosenborg, det en lang tur, da. Mm. Nei, men din tur, de som forstår... Det ditt ofte folk som sats på tur, da. Ja, det tror jeg. Når Molde borte? Ja, da må jeg gå inn og se. Nå spørte du også litt om det. Ja, skal vi se her. Men tenk dere Molde. Ja. Fullt felt I måneden. Vi hadde jo årets tur der tilbake I år 07 eller sånt, 06, da vi pyra, og folk gikk kanskje glad for det. Ja, og så var det jo fullt felt I semifinalen I 2017. Ja. Det var, da var det 350. Ja, så klart. 389 tror jeg det var innom. Selvfølgelig. Drar vi en 400 stykker ish til måneden, så tar vi over hele byen. Ja. Jeg er veldig glad I Stavanger da, I den stadion der. Det jeg veldig glad. Hva Viking? Viking veldig fett stadion. Det så langt. Det så bra. Man tar over det stadion så lett. Men det en ordentlig stadion. 200 pers, da, så tar det over hele stadion. Nei. Og det 500, da, så har de sett noe lignende før. Kommer Lilles. Den mentaliteten vi har, 500 stykker I Stavanger, de kommer alltid til å slutte å snakke om det. Det noe helt annet. Det seit å få 500 pers til å snakke om det. Dinner jo alltid opp det mest. For mange år tilbake, når vi hadde satsingstur til til Stavanger. Da var det vel tre busser som dro av gårde. Ja, ja. Det vel det vi mest vi har vært der, bortsett fra Bryne I semifinale. Snakker vi 2001 nå? Bryne I semi. Det var når det var, jo, det var 2001. Da var vi jo fire busser, tror jeg. La oss ikke snakke om den kampen der. Der vi ung, altså. Det knuste hjertet ditt, ja. Herlighet. Anyways, Har du noen kule kamper? Hvis du sjekker. Skal vi se, det jo... Det bra Brann I... Ja, men den ble fått tett på sommerferien, vet du. Ja. Den I juni, slutten av juni. Det kan bli litt vanskelig. Rosenborg, når den? Okay. Rosenborg 15.9. Det ganske bra. 15.9. Ja, den ganske bra. Det kan det. Da lettere for folk det, på sånn. Jeg tror det fort kan bli den, altså. Det en det potensielt... Altså, Molde jo den 29.9. Så begge de to ganske bra. Da må det bli en av de. Det må bli en av de to, tror jeg. Og da har vi litt tid på å bygge opp og få til litt stemning og kultur og ha litt bra turer I starten. Ha hype, skikkelig hype. Ha skikkelig hype, da. Skal vi ha en årets tur, så må vi ha hype. Ja. Vi kan ikke bare ha årets sesong. alle på alle. Og du kjøper årskort. Du kjøper årskort på bussen. Ja, ja det fint. Ja da, det ordner vi, vet du. Du får 2% rabatt. Men digresjon, det hadde jo faktisk vært litt fett å ha hatt en ordning for sesongkort for buksupportere. Det har vært helt lett. Det har vært snakket om. Årskort på buss, og det har vært sykt lett. Det for de som 30-klubben, da. 30-klubben? Veldig enn I 30-klubben. Hvem er det, tror du?
mange var det? To i år, tror jeg. Nei, tre, kanskje. Okay. Nei, jeg tror det var flere. Jeg tror det var overraskende mange. Jeg lurer på om jeg snakket med 7-8 stykker. Ja, såpass. Ja. Vi hadde to, hvertfall. Husker du det? Nei. Vi hadde to stykker. Dere hadde to? Ja, det er imponerende. Ja, det er sterkt med 30. Skal vi ta applaus til 30-dagen? Det er jo kjempe i tillegg. I treningsmatcher. Nei, det ble tungt for meg fra Kjøben, altså. Nå har vi snakket i treningsmatcher i Stockholm. Åh! 9. september. Ja, skal vi la det ligge, Martin? Jeg måtte la det ligge, for jeg borte. Nei, la oss snakke om starten. Det blir gøy. Nei, kjør på det, men jeg tror det blir jævla sjukt. Nei, jeg har bestilt, og jeg er klar, ass. Det er lyst til å ta det, så det er bare å dra. Jeg blir gøy for de som drar. Ja, det blir herlig. Nei, det blir bra. Alle skal jo med. Ja. Nei, men det blir drikke. Men, ja. Ja, det vel en fare for at man kanskje finner turen vel. Ja da. Og på, si, på sidespor, jeg valgte jo, altså jeg skal ut til Barcelona da, så Champions League om Fidelisk og Kvinne ja. I mars. Så det liksom det nivå først, og så får vi se om jeg tar turen til Stockholm nå. Det bra tur det da. Jeg tror det flere som henger seg på den. Ja, vet du, det tror jeg faktisk blir en del. Ja. Om du plutselig står med 50 supportere på en damekamp i Champions League i Barcelona. Jeg tror jeg må ta natur igjen. Jeg bodde et år, så jeg må nesten bli med å helse på familien. Du kan få bli med. Jo, ikke om jeg skal på tur. Jeg blir nok ut av denne sesen. Dino er med. Han skal til Barcelona, det er klart. Jeg er veldig sånn, det er ikke lett. Det er ikke man skal få meg på tur, egentlig. Nei, men Stockholm blir gøy da, uansett. Stockholm blir en dårlig reprise her ute på Ingeborg. Bare til informasjon så jo Viking da, bortkampen jo i 3. november. Så jeg tror den utgår ganske. Men har Viking fortsatt varmeelementer i taket? Ja. Det står bare så mange! Det er pluss da. Ja, det er et godt poeng. Det Viking stadiet er det beste stadiet i Norge etter min smak. Siden at det blir annet til kunstgress da. Ja, det er grusomt. Altså, Sør-Vestlandet liksom. Sør Arena altså. Det er det mulig? Er det mulig? Ja, nei, altså, så lenge den administrasjonen som sitter her, og så lenge vi har den andre supporterne vi har her på året også, så blir det ikke lagt kunstgress her. Men stadion her kommer til å brenne ned før det er kunstgress på matta her ute, altså. Ja, du må fortsette gjennom en kamp med banemesteren først, tenker jeg. Ja, ja. Ja, det er kunstgress, så det kommer til å brenne, hvis det er noen som legger det her. Det er jo gjerne. Det er ferdig, altså. Det ligger vel som en sånn årsmøteklausul i vedtektene til klubben. Kommer du? Ja. Det gjør i hvert fall salg av stadionene, så vi supporterne har grei kontroll. Veldig delesk også, det er viktig. Ja, men vi har faktisk en veldig bra klubb. Altså, klubben er jo masse store, og det er bra folk som sitter her nå, og det er mye av skjønner også. Men de har så jævla pro-supportere. De er pro-pyro-kampen, de er pro liksom jobben vi gjør, de er veldig for den stemningen vi lager. Og jeg må jo si det at å ha sittet som tribunansvarlig kanarefansen de siste 5 årene, så synes jeg jo at klubben er ekssepsjonelt dyktig til å legge til rette for supportvirksomhet. Du får pretty much lov til å gjøre det du vil, så lenge du liksom er ryddig i prosessen, spør på forholdene og har en plan. Så er klubben helt med, altså. Det er eksempelvis fra seminarene til Norsk Supporterallianse, så ser du supportklubber, det er klubben bare vender skulderen og påfører sånne der sandhjul. Så påfører det reglement hvor det liksom ikke er lov til å ha klær som ikke er det offisielle supportklubbens klær. Du kan ikke ha et egenlaget flagg. Det, altså, og reglementet, der straffes du med 3 kamper utestengt. Hadde ikke Sandefjord utestengt en person i 2 år fordi han dro i gang Sandefjord Ultras eller noe? Jo, stemmer det. I tillegg så får du 3 kampers karantene for å røyke på tribunen. Nei, ikke jeg pro-røyken i utgangspunktet. Men du får 3 kampers karantene for å røyke på tribunen i Sandefjord. Det er noe med nye Fredrikstad ja. Så det er noe med det der at her i Lillestrøm så har vi en klubb som virkelig åndrer og lever og hører på supporterne sine. Så, men altså, det er fordi klubben og supporterne har veldig vært sånn her, ikke sant, alltid gjennom 1,5 år, og det er det også forholdet. Nå, det har vært perioder hvor det ikke har vært sånn, og det har ikke vært så bra. De har jo flere av oss fått kjenne på selv, og det er ikke så gøy, ikke sant, når vi går imot. Men vi er veldig glad for at klubben er der de er i dag, og det er fantastiske folk der, og vi har veldig sterkt tro på at det samarbeidet blir kjempebra. Jeg tror alle lærte mye av den perioden. Det er ikke noe vi ønsker å gi opp i, men vi er veldig glad for at Lillestrøm har alltid vært pionerer i forhold til supporterkultur, både fra klubbens side og fra supporternes side. Når det kommer til TIFO og kastruller og lage supportergrupper, og så Lillestrøm-supporterne organiserte seg jo 1970, ikke sant? Og Bøffelberget tok over, og Kanarifansen tok over 92, og da
første stedet hvor det virkelig har vært opplysning av den ultrasmentaliteten. Altså, vi har jo vært pionere på så mye, og det synes jeg vi skal være stolt over. Feltet 20 år, altså, vi har så mye å være stolt over, og det å være en lille Lillestrøm-fan, en Lillestrøm-supporter, det er spesielt, altså. I Norge, så er det rent ståfeltet 20 år. Ja. Og hvis det var opp til klubben, så hadde vi begynt oss hele tribunen, hvis vi var mange nok. Altså, de elsker oss så mye, og vi er så viktige. Det synes jeg folk skal få et huske på, og ta til seg. Ja, det spiller veldig inn til nye spillere, for eksempel. Ja. Og trekker frem generelt Lillestrøm, kulturen vår, publikum og fansen. Og det er jo flere av spillerne som har sagt at de vil spille foran bra fans, som velger oss kontra andre. Ja, precis. Og det er noe Jørgen også sa når han kom til klubben, men dette er et ordentlig fotballklubb. Her er det ekte supporter, ekte klubb, historie, liksom. Dette er fotball, absolutt, på sitt beste, liksom. Nå må vi bare få folk igjen, og ja, komme igjen. Virkelig. Det er bare å komme tilbake, for de som ikke har orket, så skal vi prøve å rekruttere nye også. Det er viktig. Det er mange som har flyttet til kommunene rundt omkring, og det er mye jobb der også. Så, men den jobben tar vi. Den tar vi. Så nå skal vi kjøre litt videre her, da. Sesongkort, vi må snakke om det også. Det er viktig. Vi har stått ganske mye forløpig. Hva ligger vi på, Tony? Du har stålkontroll. Rundt 1500. Rundt 1500? Totalt. Ja, totalt. Men det er bare personmarked. Personmarked. Det er med sponsorer og sånn. Så det kommer i tillegg, men vi vet ikke helt ennå. Nei. Men det er ikke fokus akkurat nå. Nå er fokus på personmarkedet, og vi jobber egentlig hver eneste dag. Vi oppdaterer folk på hvor mye det er solgt, og det er egentlig bare å kjøpe. Det er det. Klubben sier jo at de har et mål på 3,5. Jeg synes det litt svagt, så jeg håper på 4. Helt enig. Da det 2666. Hva synes dere gutta om det? 4 er det mulig? 3,5 er vel der, 3-3, mellom 3-3 og 3,5 er vel det der ligger på de siste 3-4 årene. Ja. Da synes jeg malte det, så man skal ikke gå for å selge mer. Ja. Vi får heller legge seg på det man har, så det synes jeg har gjeldig betalt, i hvert fall 4. Jeg tipper nok at dette her er, det er ikke sant, det er to måter å kommunisere på da. Den ene måten er nok det at du ønsker å nå 4000, den andre måten er at du budsjetterer ikke med mer enn 3-3. Nei, ja, sant. Du har jo den, men, og da er man kanskje litt nøkteren, så slipper man å gå på en smell, sånn på klubbdrift. Det er sånn, klubben kommer jo ikke til å budsjettere med 100 000 tilskuere. Nei. Det er bare et mål man, hårette mål man håper å nå. Det overskuddet man kan eventuelt få av det, det er fint å henge. Ja, men det er klart, man budsjetterer for noe, så må man håpe på noe. Ja. Har alle dere kjøpt sesongkort? Yes, vi kjøpte meg fått til jul. Vi fikk til jul, ja. Herlig. Altid, hvert år. Kommer nå rett og slett. Viktig, yes. Kjøpt! Selvfølgelig. Ja, det er veldig bra. Det jeg som er synderen i rommet, da. Ut! Nei, det kommer jeg til. Nei, jeg kjøper igjen da. Ja. Kommer igjen da. Så det er bare, og da tror jeg også det er viktig å prøve å få med de sånne kompisgjenger, og de som er i sitt eget miljø, og ta med en eller to kompiser, og det tror jeg er fordelen av nettverket som kommer inn. Ja. At skal litt til at du gidder å gå inn på nettet for å kjøpe billett. Ja. Hvis du bare sier til en kompis, her har jeg billetter her. 200 kroner, vips. Og så blir du med på kamp. Mm. Det er litt enklere å gjøre det enn å... Det er det. Enn det er det. Du skal inn og kjøpe en ting. Tenker jeg da. Jeg tenker egentlig vi burde kanskje runde av sånn. Da har vi snakket, jeg skal ikke snakke. Men... Litt over en time. Ja, det er så gøy. Ikke så gøy å høre på det. Sorry. Joachim, beklager. Du får kutte den der litt. Joachim skal redigere, så dette vil gjøre for han. Dette går ut som en hel ja, det er bare kjør det. Du kan kaste på litt bilder og sånt. Legg på litt bilder og videoer da. Nei, ikke for det. Nei, men det er helt ærlig. Takk for at dere kom ut da. Takk for at dere kom ut. Veldig morsomt å høre deres mening. Det er, jeg tror vi er ganske enige i det meste, egentlig. Ja. Og så tror jeg, håper de fleste der er ganske enige i det. Hvis dere har egne ideer eller kommentarer til det vi har snakket om, så legg en kommentar i det innlegget her. På Facebook-gruppa. Og så... Ja, hva mer skal vi si, Tommy? Nei, det er ikke så mye annet enn å si noe kjøp sesongkort. Kjøp sesongkort! Og kjøp det. Kjøp sesongkort! Og kom med forslag til hva vi kan produsere av ting. Kult. Skal vi si, Tom? Du så. Shalom. Shalom, så bra. Vi ses i Barcelona.